Hallå och välkommen tillbaka till Hildur Tastur. Idag ska vi testa ut Kavaspallkodan. Creature in the Well heter den. Jag vet inte helt om det här är snö eller sand på skärmen. Vi kan låta som att det är gul snö, tänkte jag säga. Hva må jeg gjøre for å starte her da? Ok. Det var... Ok, så det her er bare New Games. Interessant. Det var en annen type meny enn det jeg var vant til. Jeg så under teksten, jeg hørte ikke. Hører dere snakke engang? Det er en robot. Så spennende ut. Jeg vet ikke om det var meningen at det bare skulle være undertekst. A pipe! Vi har et våpen. Jeg tror vi skal følge pinnene. Jeg håper i alle fall det. Så vet ikke. Er det sand eller er det snø? Så jeg mest ut som sand for å være helt ærlig. De som har satt ut pinnet her, tror jeg har vært full. Det var ikke akkurat det i strak linje, men det var sånn. Se på det pinnesystemet her. Det er ikke noe system. Men la oss gå inn i den mørke, mørke sprekka. Sikkert en god idé. Tror dere ikke det? Oh my god. Nå er spørsmålet, kan jeg liksom ramle ned her? Må jeg liksom... Hva forsiktig tenkte jeg å si? Jeg vet ikke. A lone engineer returns to the machines in my mountain after all this time. Where were you when the rest of your kind were trying... du er alt for rask for meg. You should turn back. Greit. Jeg hører ikke etter det. Strike the bell. Strike the ball, ikke bell. Greit. Lesing er vanskelig. Ok, så den ferdig dit jeg kikker. Greit. Au! Dette var litt artig. Men ja, vi har lært oss det. Add power. Ok, vi har ikke nok power. Greit. Jeg har aldri vært noe flink i minigolf, men den også. Kan vi liksom bare brute force hele skiten? Kan vi stå her og få alle tre? Ok, vel, alle ned nå. Vi har masse power. Greit. Fem! Et sverd. Oh my god. Ja, takk. Ok, så vi må ha power her også. 5000!
Ah, søren, den traff ikke. Ok, det står ting der. Kanskje jeg skal lese. Hold da. Ok. Åh, wow. Eller sto feil vei da. Ok. La oss prøve å stå den veien. Oh my god! Ok, det var morsomt. Jeg måtte bare. Skal vi se. Det er det her som er litt interessant når man liksom går inn blind. Når man skal prøve å spille. For man vet liksom ikke hva man skal forvente. Ok, det var en... Au! Ok, jeg skal prøve å ikke treffe de... de som brinner. Gode noen. Men ja, man vet liksom ikke hva man skal forvente. Og det er morsomt. Kom igjen, ta den... Secret path revealed. Ok, skal vi ta den her igjen? Hva vi skal skyte på? Åh, dem selvfølgelig, dem på siden her. Og så ser jeg den der... Shit! Ok, så nå er to av de ballene der... brennende. Det liker jeg ikke helt. Ser dere den der pila? Den liksom viser meg hvordan vei jeg sikter. Ok, jeg er litt spent på hva som er her. Ok. Oh my god. Ja, ah, jeg vet ikke hvorfor jeg siktet denne veien, men ja. Kom til meg, baller små. Tror vi har nok. Ja, mer enn nok. Hå, vi er ut. Hå, left shift. Så den. Vent. Ok, greit. Jeg vet ikke, gjorde jeg noe? Jeg prøvde å holde inn left shift. Oh, ja, ok. I will decide what to do with you later. Ok, takk. Det så ut som en stor, skummel katt. Oi! Ok. Veldig balle her. En veldig stor dør. Som jeg er litt redd for å være helt ærlig. Ser litt ut som et øye. Det er noen her! Hei! I'll be damned. Du er en frosk! You're an engineer from the BOT-C program. I never seen a living engineer before. I heard they all disappeared a long time ago. My grandfather, som også var en frosk, går utifra, told me that the machine can't work without them. So it's been dormant ever since. I've read every book I can find about this thing, but I've never been inside. The giant circular door
Up there is locked shut, and I have no clue how to get it open. Alle en store skumle døra. But you're an engineer. You could probably figure it out. This is exciting. Men er det en god ting å åpne opp til døra der? Og hva er det kvite vaska her? Kan jeg liksom... Ah ja, greit. Se her, jeg får tak i flere når det kommer nye, sant? Hoho. Tingen er at... Jeg vet ikke hvor mye hjelp det er, liksom. For det ser ikke ut som jeg får til å liksom skyte der oppe. Åja, det står kanskje tekster. Failsafe power reserves in the event of a bot C program failure. This facility prevents system-wide data loss. Ready for activation, ok. Oh my god. Oh! Okay. Engages emergency power system for all primary monoliths. Okay. Så jeg mistenker at vi skal få alle dem her på. Required support systems are offline. Reserve power is below safe levels. Ok. Hva som er lengre ned her da? Hva skjedde hvis vi ikke har funnet den hemmelige døra? Ok. Oh. Twig. A branch fra some random bush. Greit. Takk. Ups. Det var ikke dit jeg ville, men ja. Jeg kan ikke gjøre noe med noe her, liksom. Jeg har kanskje satt meg fast. Kanskje jeg bare skal gå videre her. Se hva som skjer. Ok, så her er det... Ser ut som en litt ødelagt bru. Jeg er litt redd. Ok, det er et stort rør. Greit. Her er det et lite hus. Shhh. I can hear it outside. Hallo? Oh. Her er en sånn ballting. Kan jeg ødelage gjæret deres? Kanskje en sånn der plass de brukte å øve seg? Au. Jeg vet ikke. Virker nesten litt sånn. Ok, så jeg har ikke helt peiling hva jeg skal gjøre lenger, men... Det er et blinkende rødt lys her. Men jeg vil si jeg liker veldig godt måten spillet liksom ser ut. Her inne er det noe. Så hvis jeg kommer opp dit. Kan jeg klatre på den her? Eller så kan jeg bare gå gjennom åpninga. Hallo. Hallo, Botsy Engineer. Hallo? It is funny to watch you wander aimlessly. Well, takk. Do you even remember me from before the storm? Nei, jeg tror ikke det. The people of this town know no truth of you or your purpose. You are as old and useless as the machine in my mountain. I will wait you out. You will lose steam and abandon this task. Okay. I have wrapped this town in a fiction... Ok, greit. Jeg vet ikke om du vil snakke med... I don't want to talk to you. Greit. Greit, jeg vil ikke snakke med deg heller. Det var sånn. Så det er folk her.
Det er bare at de ikke liker meg, tenkte jeg også. Men, oh! Jeg lurer på, er det liksom et kart her noen sted? For jeg kommer til å rope meg bort. Ok, jeg bør ikke springe ut i ørken igjen, gjøre det. Oh, her er det en svart dør. Kan jeg gå gjennom her? Ok, det var noe svart som sipet ut derifra, så dere det? Oh, jeg kan stjære ting. Greit. Great for making gumbo. Ser dere det var en sånn svart ting der? Shhh. Hide, it's right outside. Så de er redde for oss. Jeg skjønner jo det, vi stjæler jo ting ifra. Så ja. Jeg tenker det her var en liten sneak titt på spillet her. Mest fordi at jeg ikke vet helt hva jeg skal gjøre nå. Kan ikke gå inn i der heller. Men vi har stjert oss en steikepanne. Fått utforsket litt. Jeg liker det her spillet veldig godt, egentlig. Jeg tror det her er et sånt spill jeg kan sette meg ned og bare kose meg litt med. Sånn, hvis jeg kjeder meg en dag, prøver å komme litt lengre, og så litt lengre, og så litt lengre. Jeg mistenker at det er et sånt spill som man kanskje må utforske litt, eller være litt smart når man spiller. Noe jeg ikke er. Så ja, takk for at dere så på denne videoen, og jeg håper dere har en fin dag videre. Ha det bra! Og så til slutt, nå som det er outro-greier, så vil jeg bare takke Militanten, som er min Patreon, og Twitch-sub. Så det er veldig snilt. Hvis du har lyst til å støtte denne kanalen, så kan du gå inn på patreon.com/misshildur90 og ja, bli med der.